I 2010 hadde Norge det største frafallet av skoleelever noensinne. En av tre norske ungdommer fullfører ikke videregående skole. Kristin Halvorsen uttaler. Disse ungdommene risikerer å falle utenfor samfunnet. Det absolutt viktigste vi som samfunn kan investere I barn og unge. Jeg mener disse ungdommene utgjør en stor ressurs for Norge. Å få de tilbake til skolebenken så fort som hodet mulig helt essensielt.